Mario! Kongen av Drammen? It's me! Du solgte meg en bruktbil som var stjålet. Tappte 40 000 spenn på den bilen. Fuck! Du svindlet meg, du, ditt svin! Er du på oppgjørende? Det sekunder fra Drammen her. Fuck you! Ja. Svein! You fucking bitch! What the fuck are you looking at?